I denne oppgaven med akademisk skriving skal vi gi medstudent tilbakemelding. Altså vi skal gi tilbakemelding til hverandre, og vi skal nå raskt se på hvordan vi laster opp innleveringen, hvordan vi finner den vi skal gi tilbakemelding til, hvordan vi gir tilbakemelding, og hvordan vi laster opp den endelige oppgaven etter vi har fått tilbakemelding. Så, I akademisk skriving på tirsdagen innen klokka 20.00 så må alle laste opp det utkastet som de skal få tilbakemelding på. Og det gjør de ved å gå inn på emnet til kullet sitt, og så finner de under oppgaver, så finner de en oppgave som heter akademisk skriving, og så står det hvilket fag du norsk, engelsk eller matte. Trykk på den, og her skal du da levere oppgaven. Dette det første utkastet, og det skal leveres innen klokken 20. Det viktig at dere innenfor den fristen. Last opp. Velg oppgave, og så finner du den filen du skal laste opp. Trykk last opp, og da har du gjort den første innleveringen, den som de medstudentene skal gi tilbakemelding på. Hvis du ser til høyre her, så ser du at du har fått tildelt hverandre vurdering. Det den studenten som du skal gi tilbakemelding til. Foreløpig nå, så har ikke den studenten her levert oppgaven, så vi kan ikke gi tilbakemelding. Om et lite øyeblikk så vil Nora ha levert sin oppgave, og klokka blir 20.05, og da kan vi gi tilbakemelding til Nora. Etter at fristen gått ut og klokka plassert 20.05, nå har vi spolet frem litt I tid, så kan man trykke på oppgaver I venstremenyen igjen, og trykk på akademisk skriving nok en gang. Og nå kan jeg gå inn og se tildelt hverandre vurdering. Hvis jeg nå trykker på Nora Williamsen, så vil jeg se Nora Williamsen sin innlevering. Her kan jeg laste ned det som Nora Williamsen har skrevet. Jeg trykker rett og slett bare på lenken til dokumentet, og så laster jeg den ned, og lagrer det et sted som jeg finner til senere. Når jeg har gjort det, så åpner dokumentet, leser gjennom, og gir de tilbakemeldingene jeg skal ha, slik at de klar til onsdagen, når jeg skal gi de face to face med min medstudent, I dette tilfellet Nora. Etter onsdagen, når vi har fått disse tilbakemeldingene fra medstudentene, så skal vi da videreutvikle og jobbe videre med fagnotatet og forbedre det av fagnotatet. Når vi har gjort dette her, så skal vi da levere inn fagnotatet på nytt. Det skal vi gjøre på fredagen, senest fredagen 23.59. Du kan selvfølgelig gjøre det tidligere. Så når jeg nå trykker på oppgaver en gang til, og på akademisk skriving en gang til, nå vil jeg ha fått muligheten til å levere oppgave på nytt. Da går jeg bare på levere oppgave på nytt, velger jeg fil, og så velger jeg den filen som jeg skal levere på nytt. Dette gjerne samme filer, bare at den gjort endringer på og lagret på nytt. Når jeg nå trykker lever oppgave, så den levert på nytt. Da skal vi bare raskt se hvordan dette her ser ut for læreren. Skal vi se, da jeg logget inn som lærer I et annet nettlesevindu. Så hvis jeg nå går på oppgaver her nå, velger jeg den oppgaven. Så nå skal jeg som lærer se hvordan dette her har foregått. Da kan jeg da gå inn til SpeedGrader. Det vil ikke dere som student ha tilgang til, men jeg kan gå og gjøre det her. Her kan jeg se den endelige oppgaven som levert. Jeg kan også se den første utgave oppgaven. Jeg vil da selvfølgelig få en melding om at dette var den første. Dette den som du sendte til med studenten for å få tilbakemelding. Og så kan jeg da gå til den neste og se den siste innleveringen. Det var kort hvordan du gjør innleveringen. I flere skritt med først en innlevering, så en student tilbakemelding der du laster ned din medstudents tilbakemelding, og så hvordan du leverer oppgaver på nytt til slutt. Lykke til!